Kjære alle sammen, nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vel møtt til en kort påskeskolegudstjeneste. Jeg heter Per Willi, men blir også kalt for Pelle Prest, og jeg er prest i Råde. Nå befinner jeg meg i Tom kirke. Denne kirken er nærmeste nabo til Tom videregående skole, og er på mange vis denne skolens egen kirke. Ja, fra gammelt av så tilhørte denne kirken faktisk eieren på Tom, men i dag tilhører den Råde menighet. I dag skulle dere elever på Tom vært her i kirken, men nå er dere hjemme. Og vi er noen få her i kirken som vil gi dere en hilsen på vei inn i påsken og i den spesielle tida som vi er inne i. La oss be. Gode Gud, takk for at du alltid møter oss når vi søker deg. Vær oss nær i denne stund. Amen. Påsken har sine forskjellige historier som handler om Jesus fra Nazaret. Nå vil vi lese tre korte bibeltekster fra tre forskjellige dager i påsken. Fra Palmesøndag leser vi fra Johannes 12. Folkemengden som var kommet til festen fikk høre at Jesus var på vei inn i Jerusalem. Da tok de palmegrener og gikk ut for å møte ham, og de ropte: «Hosianna! Velsignet er han som kommer i Herrens navn, Israels konge!» Fra langfredag, dagen Jesus ble korsfestet og døde, leser vi fra Markus 15. Da den sjette time kom, falt det et mørke over hele landet, helt til den niende time. Og ved den niende time ropte Jesus høyt med høy røst: min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Fra påskedag leser vi fra Lukas 24. Ved daggry den første dagen i uken kom kvinnene til graven. Da så de at steinen var rullet bort fra graven. Med ett sto det to menn hos dem i skinnende klær. Kvinnene ble forferdet og bøyde seg i ansiktet mot jorden. Men de sa til dem: «Hvorfor leter dere etter den levende blant de døde? Han er ikke her, han har stått opp.» Slik lyder det hele evangeliet. Jeg har lyst til å dele noen tanker med dere nå inn mot påske. «You'll never walk alone», det sang Maria. Og det er, jeg tror kanskje de fleste, i hvert fall de av oss som følger litt med i fotball, vi kjenner det som en fotballsang. Særlig alle dere som holder med Liverpool.
You'll Never Walk Alone er kanskje den mest kjente fotballsangen som vi har. Og vi kjenner den selv vi som ikke holder med Liverpool. Den sier noe om fellesskap, og det også et annet uttrykk som hentet litt fra fotballen, nemlig uttrykket å ta en for laget. Det tror jeg mange av oss har hørt. Å ta en for laget, det handler om at man ikke setter seg selv først og sine egne behov, men at man tenker først og fremst på fellesskapet, og at det vi gjør skal gagne noen andre. I den tiden her med koronavirus og hele samfunnet vårt som helt annerledes enn det vi vant til, hvor vi alle sitter i hver vår hjem og på hvert vårt sted, så gjør vi det fordi vi tar en for laget. Nå gjør vi det alle sammen. For å prøve å unngå mest mulig smitte og unngå at folk skal bli syke, så tar vi alle sammen en for laget. Så derfor skal vi oppmuntre hverandre i denne påsketida til å stille opp alle sammen. Men når det påske, så også det tida for historiene om Jesus. Og jeg tenker at han var virkelig en som tok en for laget. Det vil si, han tok en for fellesskapet. Og ikke bare et lite lag, han tok en for alle mennesker. Da Jesus hang på korset, så leste Mina i stad at han sa, «Min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Jeg tenker at det et av de sterkeste uttrykk over at Jesus tok en for laget. For han gjorde nemlig det for at du og jeg, at ingen av oss noen gang skal kunne tenke at vi forlatt av Gud. Han har lovt å være hos oss. Jesus ble den som ble forlatt. Jesus var den som ga livet sitt. For laget, for oss alle sammen, for at vi ikke skulle være alene. Og så hender det av og til at vi sier, åh, det håpløst. Men vet dere hva? Det det ikke. Håpløst jo egentlig et ganske grusomt ord. For når vi sier at noe håpløst, så sier vi jo at det uten håp. Men det det ikke. Vi ikke uten håp. Heller ikke den situasjonen som vi i nå uten håp. Vi håper, og vi tror, og vi vet at en dag skal vi komme sammen igjen. Og håpet, som vi også forteller om her i kirka, det som Jesus gir, det sier noe av det samme. Og kanskje påskedag, den dagen i året som løfter det håpet høyest, dagen hvor Jesus sto opp fra graven og overvant døden. På den måten har Gud sagt til oss, og sagt til deg, at du aldri uten håp. Ikke i den tida vi i nå, ikke i noen som helst tid. For håpet over ditt liv og over mitt liv. Håpet som ikke engang døden kan stoppe. Så la oss holde håpet levende og ta en for laget i disse påsketider. Og skal vi synge et vers av kanskje en av de mest kjente påskesalmene vi synger i kirka. Nemlig vi skal synge et vers av deg være ære, Herre over dødens makt. Evig skal døden være Kristus.
Her ved lysgloben vil vi be, og vi vil tenne lys. Vi tenner lys og ber for alle elever og ansatte ved Tom og deres familier. Vi tenner lys og ber for alle skoleelever, lærere og ansatte ved skoler rundt omkring i hele Norge. Vi tenner lys og ber for alle som syke, og for alle som kjenner på frykt og ensomhet. Vi tenner lys og ber for alle som arbeider for å hjelpe andre, for alle som trøster og oppmuntrer. Vi tenner et lys og ber for hele vår verden. Gud, se til oss i nåde. Og la oss sammen be den bønnen som Jesus har lært oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Riktig god påske. Gå i fred og tjen Herren med glede. Ta vare på deg selv. Vi møtes igjen.